Lisorens lokale nyheter. Det er da helt korrekt, og vi skal begynne med en alldeles liten overskrift, Johan, som jeg synes det i hvert fall vekket min interesse, og vekket åtgaum for den sangen selv. Det er I tidens krav, som har en overskrift, ble overtalt av familien til å dra til Singapore. Skulle egentlig vært på Smøla for å brenne bråte. Det er litt artig at det største ønsket var å brenne bråte på Smøla, ja. Men jeg ble narret og tvunget til Singapore. Ja, det synes jeg det er sterkt. Det er sterkt. Jeg litt usikker på hvilken avis denne saken kommer I, men her har de altså bestemt seg for å ikke finne ut av noen ting som helst, ei heller bedrive noen form for undersøkende journalistikk. Ok. Den ekle ulelyden fikk Martin til å lure. Jeg trodde først det var et fly. Martin Stenshjemme. Oi, han I familie med en av de tidligere S-ene? Det vel flere som heter Stenshjemme. Nei, det kan det ikke være. Nei. Martin Stenshjemme har vært et spørsmålstegn siden han hørte den ekle lyden. Oops. Onsdag kveld satt Martin Stenshjemme og så på serie I sofakroken. Mm. Så hørte han plutselig en ekkel uling utenfor huset sitt. Det var på en måte to forskjellige lyder. Da jeg satt innendørs hørtes det skikkelig skummelt ut, men da jeg gikk ut var lyden mer sireneaktig. Det varte I en halvtime. Skummelt. Martin fikk en uhyggelig overraskelse midt I serietittingen onsdag kveld. Martin bor like bak skjervekiosken på Nøtterøy og la først merke til lyden I 22:30 på kvelden. Jeg satt og så på serie. Det har vi fått med oss. Men så satte jeg på pause for å sende en melding. Da hørte jeg den rare lyden, og når jeg først hadde hørt den, så klarte jeg ikke legge det fra meg. Deretter gikk Martin ut for å finne ut av hvor lyden kom fra. Klokere ble han riktig nok ikke, og Martin forklarer at lyden kom og gikk med jevne mellomrom I en halvtimes tid. Spennende. Min første tanke var at lyden kom fra et maskineri. Intensiteten av lyden økte og minsket I en periode, og så I starten trodde jeg det kanskje var et fly, eller noe. Det har vi også hørt før. Min første tanke var I hvert fall at lyden kom fra et slags maskineri. Men ja, så var det jo ingen... Dette ikke hans skyld, dette journalisten sin skyld. Nei, dette skyld. Ja. Men så var det jo ingen fly på himmelen da, og lyden forsvant ikke med en gang. Siden det skjedde så sent på kvelden, har Martin ikke noen klare tanker om hva slags maskineri det eventuelt kan være snakk om. Nå har du faktisk fått meg spent på ekte, Johan. Søppeldynga jo ikke så alt for langt unna, men de holder jo ikke på så sent på kvelden. Hvilken lyd var det? Så jeg vet ikke om det noen byggeprosjekter I nærheten eller noe sånt, ja. Hva var ulyden da? Våknet av høye skrik. Hva I alle dager dette? Det gikk han og la seg en og sovna og våkna av høye skrik. Kan det ha vært vinden? Martin legger vekt på at lyden kom og gikk med vinden. Vinden kan jo blåse gjennom ting som gjør at det lages rare lyder. Ok, men hva var lyden? Samtidig det jo rart om det skulle vært det da, ettersom jeg hørte lyden I det tidsrommet. Enig. Men hva var det? Hva tror du lyden kan være? Legg igjen ditt forslag I kommentarfeltet nedenunder. Du kødder! Var det en quiz? Det var en quiz! Journalisten vet ikke. Det var, herregud ass. Jeg har ikke peiling, jeg. Nei, nå ble jeg nesten brysk. Hva var den lyden da? Jeg skal ikke komme med forslag, for det var mange forslag der allerede, synes jeg. Lågendalsposten har et lite innlegg I LP-debatten, altså Lågendalsposten-debatten, som, ja, vi vel over I noe lettkrenksfære her. Jeg reagerer på at hun oppfordrer spesielt hundeeiere som gruppe. Veldig vag og rar titel egentlig, resebrevet dette. Jeg vil oppfordre alle som kan 1. april eller nærliggende dag som dere har ledig til å ta del I ryddaksjonen som Naturkompani har tatt initiativ til. Jeg skriver alle, ikke til en spesiell gruppe. Etter å ha informert H. Rødbakk I kommentarfeltet på Facebook reagerer på at hun oppfordrer spesielt hundeeiere som gruppe.
hadde hun oppfordret som de som til vanlig ikke plukker opp etterlatenskapene sine til sine hunder vil jeg latt være med et enkelt innlegg. De aller fleste hunder både ansvarlig og ryddig i sitt eierforhold til sine firbeinte. Veldig mange av oss plukker også opp dritten som kommer vår vei, både hundemøkk og annen søppel. Det er noen som ikke er like nøye på det, og de irriterer meg også det, og andre hundeeiere. Vet dere at kattedritt kan forveksles med dritt fra småhund, for eksempel? Kattene graver det ikke alltid ned, om vinteren så blir dette også liggende snø for å komme fram når det smelter. Det er greit å irritere seg grønne all søppel og møkk som kommer fram nå under smeltinga, oppfordre de som er ansvarlige for den, og plukke det opp. Det som ikke er greit, det er å skjære alle over en kam, eller si at hvis vi som ellers plukker opp, skal ta ansvar for møkka til de hunde- og katteierne som ellers ikke gjør det. Nei, det er redda. Tror du at hvis man hadde oppfordret de som ikke plukker opp etter bikkja si, kan dere komme på dugnad? Tror du de hadde kommet på dugnad da? For hvis du da kommer på dugnad, så er du jo en sånn fyr. Og da er du også definert som en gruppe. Det er riktig. Jeg er litt usikker på hvilken avis den har stått i, men det er en overskrift. Mm-hmm. Ønsket seg kjæreste, så fikk hun kjæreste. Jo, det var jo i og for seg ryddig det. Ja. Det var greit. Jo, ja. Ok. Ja, men det er første og siste setning i et eventyr. Ønsket seg kjæreste, så fikk hun kjæreste. Ja, veldig greit. Ja, men. Vi avslutter med en liten dings i nettavisen som refererer til en annen avis. Det er en som advarer andre her, for det var en jobbreise til Kuba som tok en uventet vending for Arne Husum. Jeg lå alene inne på et lukket rom med kameraovervåking. Jeg trodde ikke at noen skulle komme inn der og forsyne seg. Det sier Arne Husum en drøy uke etter han kom hjem fra Kuba, et land han reiste flere ganger hvert eneste år de siste 20 årene i forbindelse med jobb. Aldri har han opplevd noe lignende som det han gjorde på turen i midten av februar. Husum sovnet på et lukket rom på en busstasjon i byen Sancti Spiritus, og i løpet av få minutter ble han utsatt for et tyveri. Jeg hadde lagt mobilen 10 centimeter fra hodet mitt, men da jeg våknet var telefonen borte. Oi. Advarer andre der altså. Man ikke får telefonen din stjert. Hvis du er på Kuba og ligger på et låst rom med den 10 centimeter fra hodet. Nei. Kanskje. Greit. Det var det med rakk. Det var de lokale nyhetene.